I denne videoen skal vi ta for oss en rekke eksempler på faktorisering av andregradspolynomer, som vi ofte kaller kvadratiske polynomer eller kvadratiske uttrykk. Men uansett sikter man til andregradspolynomer. Altså noe som har en variabel opphøyd i andre potens. I tilfellene vi skal jobbe med nå, vil variabelen være x. Vi har et kvadratisk uttrykk, x i andre, pluss 10x, pluss 9. Vi skal faktorisere dette som produkt av to binomer. Så hvordan gjør vi det? Hva skjer hvis vi tar x pluss a og ganger det med x pluss b? Hva skjer om vi tar og multipliserer disse to her? Ja, vi har jo litt erfaring med dette fra før. Det blir x ganger x, som er x i andre, pluss x ganger b, som er bx, pluss a ganger x, ax, pluss a ganger b, pluss ab. Eller om vi legger sammen disse to her i midten, siden begge er koeffisienter til x. Dette kan vi skrive som x i andre pluss a pluss b x pluss ab. Om vi antar at dette er et produkt av to binomer. Vi har denne koeffisienten til x her i midten. Eller vi kan kalle det førstegradskoeffisienten. Kommer det til å være summen av a og b. Og det konstante uttrykket her blir produktet av a og b. Legg merke til at dette ville tilordne seg dette, og dette tilordne seg dette. Og dette er selvsagt det samme som dette. Er det mulig å se om mønstrene passer med hverandre? Har vi en a og en b som til sammen blir 10, og hvor a ganger b er lik 9? Vi tar og ser nærmere på dette. Hva er faktorene til 9? Ser du hvilke verdier som kan være lik a og b? Vi går ut fra at alt her er hele tall. Når vi faktoriserer, spesielt når vi begynner å faktorisere, jobber vi vanligvis med heltall. Ok, så hva er faktorene til 9? De er 1, 3 og 9. Så dette kan være 3 og 3, eller 1 og 9. Er det 3 og 3, da får vi 3 pluss 3, som ikke er 10. Men hvis det derimot er 1 og 9, 1 ganger 9 er 9, 1 pluss 9 er 10, og det fungerer. A kan derfor være lik 1, og B kan være lik 9. Da kan vi faktorisere dette som x pluss 1 ganger x pluss 9. Vi bruker metodene vi lærte i de siste videoene vi gjorde, multipliserer disse to, og ser at ja, det blir x i andre pluss 10x pluss 9. Så når koeffisientene i uttrykket x i andre, eller den ledende koeffisienten til dette andregradspolynomet er 1, er det bare å finne to tall som til sammen er lik koeffisienten. Hvilke to tall kan det være? Og husk, produktet av disse to tallene må være lik 9, og dette må naturligvis være i standardform. Eller rettere sagt, om det ikke er i standardform, må vi gjøre det om til det, så vi kan si at uansett hva førstegradskoeffisienten er, så skal det tilsvare summen av a og b. Og uansett hva det konstante uttrykket er, må produktet av a ganger b være dette. Vi gjør noen flere eksempler. Jo flere eksempler vi gjør, jo klarere blir det. Vi tar x i andre pluss 10x. Det har vi gjort allerede, da prøver vi med x i andre pluss 15x pluss 50. Og dette skal vi faktorisere. Samme som før. Vi har uttrykket x i andre.
Vi har et førstegradsuttrykk. Dette summen av to tall. Og dette konstante uttrykket bør være produktet av to tall. Så nå tenker vi på to tall som når vi multipliserer dem blir 50, og når vi adderer dem blir 15. Kommer til å se litt forseggjort ut, men jo mer erfaring vi får, jo raskere kommer det av seg selv. Ok, så hva kan da A og B være? Hva faktorene til tallet 50? Det kan jo være 1 ganger 50, eller 2 ganger 25. 4 går ikke. Kan være 5 ganger 10, og det skulle være alle. La oss prøve dem ut. Vi summerer dem og ser om noen av dem blir 15. 1 pluss 50 ikke lik 15. Ikke 2 pluss 25 heller. Men 5 og 10 blir 15. Så dette kan være 5 pluss 10, og dette 5 ganger 10. Og faktoriserer vi dette, blir det lik x pluss 5 ganger x pluss 10, og vi multipliserer det ut. Anbefaler at du multipliserer ut, for da får du bekreftet at det faktisk x i andre pluss 15x pluss 50. Det blir x ganger x, x i andre, x ganger 10 blir 10x, 5 ganger x blir pluss 5x, 5 ganger 10 blir pluss 50. Så 50 fikk vi ved å multiplisere 5 med 10. 5x pluss 10x gir oss 15x her i midten. Da får vi x i andre pluss 15x pluss 50. La oss gjøre det hakket mer komplisert. Vi introduserer et negativt fortegn. X i andre minus 11x pluss 24. Og vi bruker presis samme prinsipp. Vi må tenke på to tall som til sammen blir lik negativ 11. A pluss B må være lik minus 11. Og A ganger B må være lik 24. Ja, her har vi litt å tenke på. Ganger vi disse to tallene, får vi et positivt tall. Vi får 24. Det betyr at enten må tallene være positive, eller så må begge tallene være negative. Bare da får vi et positivt tall her. Dersom vi summerer dem og får et negativt tall, det noe som ikke stemmer. Det helt umulig å legge sammen to positive verdier og få en negativ sum. Så det faktum at summen av disse negativ, og det faktum at produktet positivt, betyr at både A og B negative verdier. A og B må være negative. Begge to, for hadde ett vært positivt og ett negativt, ville produktet vært negativt. Begge kan heller ikke være positive, for med addisjon vil du fått et positivt tall. Så nå gjelder det å se hva A og B kan være. To negative tall altså. Vi ser på faktorene til 24, og her må vi nok lete etter negative faktorer. Vi prøver. 1 ganger 24, 2 ganger 11, beklager, 3 ganger 8, eller 4 ganger 6. 1 ganger 24 blir innlysende nok 24. 2 ganger 11, beklager, jeg mener selvsagt 2 ganger 12, blir også 24. Så da vet vi at produktene til alle disse 24. Men hvilke av disse to faktorene blir 11 når vi legger dem sammen? For da kan vi bare ta de negative av de to. Vi legger fort merke til 3 og 8. 3 ganger 8 24. 3 pluss 8 11. Men det stemmer allikevel ikke helt, gjør vel? Nei, for dette minus 11. Så hva om vi tok minus 3 og minus 8 da? Vel, minus 3 ganger minus 8 blir pluss 24.
Minus 3 pluss minus 8 lik minus 11. Så negativ 3 og negativ 8 fungerer. Faktoriserer vi dette. X i andre minus 11x pluss 24 lik x minus 3 ganger x minus 8. Vi tar en til og mikser litt på det vi har sett så langt. X i andre pluss 5x minus 14. Dette litt annerledes. Produktet av disse to tallene som du ser, negativt. A ganger B lik minus 14. Produktet negativt. Det indikerer at vi har en positiv og en negativ verdi. Legger vi sammen A og B, ville det bli 5. Vi ser på faktorene til 14. Og spørsmålet hvilke kombinasjoner av disse, forutsatt at en negativ og den andre positiv. Når vi legger dem sammen, gir oss 5. Vi prøver 1 og 14. Negativ 1 pluss 14 13. Negativ 1 pluss 14 13. Smart å skrive ned alle kombinasjonene vi skal prøve ut. Du skal se at hjernen etter hvert plukker opp dette, og da går det mer av seg selv. Ok, så minus 1 pluss 14 lik 13. Lik 13. Og 1 pluss negativ 14 lik minus 13. Det fungerer ikke. Summen vi leter etter 5. Ok, vi prøver 2 og 7. Minus 2. Minus 2 pluss 7. Det blir 5. Og dette var lett. Det funker. Vi kunne selvsagt også prøvd 2 pluss minus 7, men det blir minus 5 og ville ikke fungert. Men minus 2 pluss 7, det fungerer. Og minus 2 ganger 7 blir minus 14. Der ser du. X minus 2 ganger x pluss 7. Flotte saker. Minus 2 ganger 7 minus 14. Minus 2 pluss 7 pluss 5. Vi gjør noen flere så vi virkelig får finslipt ferdighetene våre. X i andre minus x minus 56. Så produktet av disse to tallene må være minus 56. Et av tallene kommer til å være positivt og det andre negativt, ikke sant? Og forskjellen mellom dem må være minus 1. Og tallene som popper opp i hodet på meg, vet ikke om det skjer deg også. Jeg ser liksom for meg gangetabellen, hvor 8 ganger 7 56. Det jo andre tall også, selvsagt. 28 ganger 2, for eksempel, og mange andre muligheter. Men 8 ganger 7 slo meg liksom med en gang, fordi de så nær hverandre. Og det det vi trenger, verdier som veldig nære hverandre. Et av tallene må være positivt, mens det andre må være negativt. Og det faktum at summen negativ gjør at det største av de to sannsynligvis negativt. Så vi tar minus 8 ganger 7, og det lik minus 56. Og tar vi minus 8 pluss 7 får vi minus 1, som tilsvarer denne koeffisienten. Faktoriseringen blir slik. X minus 8 ganger x pluss 7. Dette ofte det vanskeligste konseptet for folk å lære i algebra, siden det virker så for seg gjort. Man må alltid vurdere alle faktorene, prøve ut positive og negative fortegn, se hvilken av faktorene som negativ og hvilken som positiv, og summere med koeffisienten til x-uttrykket. Jo mer du øver, jo mer vil du oppdage at dette går av seg selv. Nå øker vi innsatsen enda litt til her. Minus x i andre. Eksemplene vi har gjort så langt hadde alle positive koeffisienter, 1 pluss 1 som koeffisient til x i andre. Men nå ser vi på en negativ x i andre, minus 5x pluss 24. Ja, hva gjør vi nå?
Den aller enkleste måten å faktorisere minus 1, for da kan vi fortsette på samme måte som vi har gjort så langt. Dette her det samme som å si minus 1 ganger positiv x i andre pluss 5x minus 24. Stemmer det, gjør det ikke? Vi faktoriserte minus 1. Vi kan multiplisere minus 1 med alle disse, og da får vi dette. Eller vi kan også faktorisere minus 1 og dele alle disse på minus 1. Da får vi dette, som vi har gjort tidligere. Vi trenger produktet av to tall som gir oss minus 24. Med andre ord ett tall positivt og ett negativt. Summen av disse to tallene skal bli 5. Og så 24 1. Og 24. Vi prøver minus 1, og 24 blir 23. Hadde det vært motsatt, ville det blitt minus 23. Det funker ikke. Hva med 2 og 12? Ja, husk at dette en negativ verdi, og da må ett av disse nødvendigvis være negativt. Om 2-tallet var negativt, ville summen bli 10. Var 12 en negativ verdi, ville summen bli minus 10. Nei, det går heller ikke. 3 og 8. Om 3 negativ, blir summen 5. Det passer. Da velger vi minus 3 og 8. Minus 3 og 8 fungerer. Minus 3 pluss 8 5. Minus 3 ganger 8 minus 24. Glem ikke, først minus 1, og så faktoriserer vi dette på innsiden. Minus 1 ganger x minus 3 ganger x pluss 8. Kan også multiplisere negativ 1 med dette, og da ville vi fått 3 minus x, men det ikke nødvendig. Vi øver litt til. Øvelse gjør mester. Ok, negativ x i andre pluss 18x minus 72. Nok en gang foretrekker jeg å faktorisere minus 1. Dette altså lik minus 1 ganger x i andre minus 18x pluss 72. Nå trenger vi to tall som multiplisert med hverandre gir oss pluss 72. De må altså ha samme fortegn, som gjør det enklere å løse med hoderegning. Multipliserer vi disse, får vi pluss 72. Legger vi dem sammen, får vi minus 18. De har altså samme fortegn, summen et negativt tall, og da må begge være negative. Begge negative. Kan gå gjennom alle faktorene til 72. Men de som skiller seg ut vel 8 ganger 9. Men 8 ganger 9, eller rettere sagt, minus 8 minus 9 fungerer ikke. Og det gjør ikke minus 8 pluss minus 9 heller, for det blir minus 17. Ja, det jo nesten, skal vise deg. Minus 9 pluss minus 8 lik minus 17. Nesten, men nesten inngår ikke blant matematiske løsninger. Hvilke andre har vi? Jo, vi har 6 og 12. Ser egentlig lovende ut. Minus 6 pluss minus 12 minus 18. Det dette som kan virke litt for seg gjort, at det nødvendig å forsøke med forskjellige faktorer. Dette blir minus 1, vi må ikke glemme det, ganger x minus 6 ganger x minus 12.